Velkommen til Bergen Offentlige Bibliotek sitt spillteam sin første time av Kontroll. I dag så har vi med oss Jeanette. Hei hei. Helena. Hallo. Og jeg er Lasse. Hallo. Jeg sitter på kontrollen. Så dere får tåle det dere ser. Har noen av dere spilt Kontroll før? Aldri hørt om det. Ikke spilt, har hatt lyst til å teste det ut. Ja, jeg har sett det på stream, men jeg har heller ikke spilt det selv, så dette blir jo spennende. Mm-hmm. Ja, det er laget av Remedy. Er det noen som husker hva spill Remedy har laget tidligere? Er dette en pop-quiz? Ja, nei, det er... Det blir en prøve på slutten av... Nei. Ja, det er jo det finske selskapet som står bak Max Payne og Alan Wake. Ja, Max Payne har jo spilt diverse versjoner, og det er jo kjempegøy. Veldig god historiefortelling i tillegg til interessante spillmekanikker for sin tid. Ja, det var jo Bullet Time og alt dette her. Og en gruff male protagonist. Det er veldig, veldig originalt, hvis dere ikke visste det var før. Of course, of course. Det var noe mer der borte. Menyen, hva er fortellingen i spillet her så langt? Vi er i The Federal Bureau of Control. Må ikke sammenlignes med FBI på noen som helst måte, så klart. Men hva mer vet vi? Vi skippet jo over den introscenen for seerne våre. Men det er jo tydeligvis at hun er litt sånn lei av at vi tror at verden er bare det vi ser og noe her. Det var vel det jeg fikk med meg fra intro-scenen. Det var vel litt sånn Matrix-møter X-Files i konspirasjonsteori og... Ja, akkurat den X-Files. X-Files-sammenligningen har jeg hørt en del av tidligere, men liksom folk sammenligner med X-Files. Men er det fordi innholdet er veldig X-Files-aktig, eller er det fordi de er i The Federal Bureau of Control? Ja, hvem vet? Vi får se etter hvert. Vera Batachop. Janitors assistant. You need to go to the interview. Go that way to the elevator. Thanks. Elevator that way. Got it. Very good. I'm Ahti, the janitor, by the way. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, later, you're no element. There be work for the axe. Take them behind the sauna, you mallard. I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti, the janitor, is a friendly face in my book. Jeg er glad i finner, men han var ikke rar, han var vel helt vanlig, tenker jeg. Ingen stereotyper om finner her. Jeg er glad i alle finner jeg har møtt. Jeg er inne på... Oi, jeg gikk rett gjennom veien. Trenger du et øyeblikk alene? Men det var vel guttetoaletten du var inne på, tror jeg. Jeg tror det var et pissoar på veggen. Det... Eller er det et unisex? Jeg skal akkurat til å si det. The cell and the poster. I was 11 years old the first time I saw behind the poster. They told me I imagined it. I've been trying to pull it down ever since. Will you help? Ganske intens ut når hun snakket om det. Ja, denne posteren som vi snakker om er jo en referanse til Shawshank's Redemption for de som har sett den. Det ble nevnt i intro-filmen også. Og det er jo legendarisk film med Tim Robbins og... Mr. Morgan Freeman. Yes, Morgan Freeman. Der... Han ene, spoilers for en kjempegammel film, han ene graver seg ut gjennom veggen bak en poster for å komme til friheten.
Ja, for poenget med introen var jo så klart at verden er ikke det man tror, og sannheten er der ute, og dette er ikke X-Files på noen som helst måte helt sant. For det jeg skulle til å si... You know what's on my mind. My baby brother, Dylan. 17 years since the men of this bureau took him. Ja, det var det jeg skulle frem til et sted. Han, janitoren, var det ikke han vi så på det store maleriet når vi gjorde oss klar for dette? Jo, det kan være. Jeg føler at spillet prøver å droppe oss noen usubtile hint. Og jeg sier ikke dette her som noen som har sett dette på strøm før, for akkurat der har jeg ingen ting å kunne referere til. Men best hit til noise. Det er bra jeg får skikkelige tips til hva jeg skal gjøre. I denne korridoren med en dør. Sjekk det vinduet, ass. Jeg ser mer av denne personen ikke legger på bakken da. Ja, oppdaget jeg ikke før du nevnte den. La oss gjøre som Varg VM, og jeg fingrer mordvåpnet. Så det er ingen negative konsekvenser. And there goes the poster. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you, you're it. Look at this place. Where am Oi. I? Okay. Som sagt, Matrix-aktig var det jeg føler som var på begynnelsen der. Det kan hende det fordi at jeg har drevet og spilt en del Assassin's Creed Odyssey, men jeg fikk sånn The First Civilization-vibber av dette her. Men hvordan er kontrolleren? Kontrollen? Nei, den er relativt standard. Jeg synes han er litt jeg justerte jo ned jeg justerte ned sensitiviteten på snuingen. Jeg synes fremdeles den er litt rask. Ja. Føler du hun oppfører seg som du forventer at hun skal, eller føles det klenkig ut? Nei, jeg føler hun oppfører seg som hun skal. Det er en stund siden jeg spilte den typen spill, da. Så alt er litt sånn smårart, men Au. Ok, så du har nå loading time på den. Ja. Yeah. Ja, så lader seg opp i stedet for at du manuelt reloader. Ja, og trenger ikke bullets, men ja. It's on mine bullets, man! Pew! Det synes det var noen juicy slag i hvert fall. Jeg synes det var mer effektivt enn en bare episode. Det var faktisk det. Low ammo. Oh, vi tok feil med ammoen. Oi. Hello. What's happening? Nei, den må bare recharge. Den må bare recharge, ja. Enemies drop health elements when damaged. Collect health elements to restore. Er det de blå der, kanskje? Mm.
Så det er sånn man blir director, altså. Cigarette smoking man, anyone? Jeg er usikker på om det er more, Lisa. Det er director. Keep the bureau safe. Did you hear that? It's the dead man. Right after the pyramid spoke to me, and it was just noise, and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here. Det er jo fint! Altså, en ting skal sies, hun her er veldig, veldig flink til å ta situasjonen som han kommer. Altså, tenk deg at du vet, det kommer en situasjon der. Du kommer inn i et kontor, det ligger en død fyr på gulvet, du går bort og begynner å tukle med bevisene, og så begynner rare trekanter å snakke i hodet ditt. Hvorfor skyter du like? Altså, ikke bare plukker... Oi! Da er vi plutselig i den horroren. Du kan ikke la dette skje. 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 Da har hun litt mer naturlig reaksjon. Så langt har ikke spillet forklart hvorfor du nå gir plutselig til angrep på vaktene i din egen bygning. Jeg tror jeg er direktør. Har spillet forklart noe? Nei, det har forklart veldig, veldig lite. De henger i luft. Ja, du er åpenbart i en eller annen type... Ikke vanlig verden akkurat nå. Jeg har glemt at jeg har sprint det. Jeg føler at det minner meg om et annet spill, men jeg klarer ikke å sette helt fingeren på det. Altså, men at man går rundt og dreper tilfeldig folk på en måte, gir meg litt assosiasjon til Superhot. Så klart uten den der tidsfrysningen og bevegelsen, men det er liksom et eller annet med hvordan man forholder seg til spillverden som gir meg assosiasjoner her. Ja. For jeg har ikke spilt det, men i hvert fall når hun har den melee-taken hennes, gir meg veldig infamous vibber. Nei, for dette er det Infamous, er det gøy? Er det bra? Jeg har aldri spilt det. Hvorfor? Jeg... Det var en fin, det. You don't know. Ja, Infamous. Nei, jeg liker Infamous, men jeg tror kanskje det er fordi at på en måte så får jeg X-Men-vibber av det. Og en Marvel for life, så... Men jeg liker det at du kan liksom, utifra valgene du tar, former det deg som karakter og litt sånn type ting, og jeg setter pris på sånne ting. Så langt har ikke dette spillet her vist veldig mye valg. Det, liksom, det har gitt deg en veldig løst fortalt historie som du så langt følger, og det skjer ting som er uforklart. Så det er vel ikke så mye en eksplorativ karakteropplevelse som en fortelling. Ikke foreløpig er det jo veldig. Men kanskje hvis vi klarer å komme oss ut av dette bygget en gang. Foreløpig skal vi videre inn i, så ser det ut som. Proceed further into the bureau. Ja, så langt er jo ingenting forklart, så dette er jo veldig mystisk alt sammen. Ja, ja.
Du har ikke noe kart, eller noe? Jo, det er sant. Jeg har et kart. Hvor er jeg? Ok, så du må den veien. Ja, her var det... It's the red room. Red room. Burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? Alright, it's our enemy. Okay, det et eller annet hun snakker til. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over. Er du sikker hva du snakker om da? Liker hun ikke surfing music? Who does? Vi må skyte det sammen. Beach Boys er jo... Beach Boys er jo... En klassisk opplevelse, da. Why did you break? Jeg ikke tenker det. Så langt har spillet gitt deg veldig mange redskaper til å være destruktiv, og lite grunner til å begrense deg selv, så jeg skjønner jo hvorfor Grim oppfører seg som den sosiopaten han gjør. Altså... Oi, what? Motstand? Her gikk du rundt og skjøyt på uskyldige, helt, helt i orden, og så plutselig skal de gjøre noe motstand mot deg, det var ikke forventet. Ja, det virker som om nærkampen er greit å holde kontroll på. Jeg har aldri vært særlig god når det kommer til å sikte med kontroll, konsolkontroll. Jeg er heller. Oh, no. Pay attention to your surroundings, Grim. Take little damage if you fall too far. Eller i dette tilfellet blir skutt av en militærmann. Ja, det ser ut som han ene tålte litt mer enn de andre. Nei, jo nei. Det er litt vanskelig å se da, fordi de er jo ganske... diffuser, så er det jo mørkt der. Ja. Så langt mangler jeg et klart, altså... Jeg føler at det ikke er et klart visuelt design for å differensiere ting, men det er jo fordi de har forsøkt å gå mer for et sånn, en filmaktig visuelt stil. En mer nær realisme heller enn en stilisert. Mm-hmm. Ja. Ja, for en måte så... kan jeg gi litt av situasjonen, hvertfall for meg til disse her... Beyond Two Souls, og litt sånn, men mindre valg, altså, der er det jo mer, litt annet gameplay, men kanskje det er det jeg føler litt sånn bilder av, at det er de spillene jeg tenker på. Der har du også evnen til, og det er vel ikke noe skipen, men der har du også denne nær close combat-greien, var ikke man det? Jo. Jo, jeg mener det. Også, det er litt sånn å snakke til en eller annen entity, virker det som. Ja. Jeg mener meg om når hun i Beyond Two Souls snakket til den der andre sjelen, eller sånn. Mhm. Oi, han der er juicy, ass. Han lar ikke seg kvinne på nesen når jeg gjør slaget. En eller annen mini-boss. Oh, yeah. Han hadde til og med det eget navn. Oi, er det han røykemann som snakker til deg i trekant eller noe sånt? Ja, under pyramiden. Glanset. Men jeg er veldig interessert i å se hvem er det hun egentlig snakker til. Hvem er denne Mii og Gus og ikke sånne ting? Ja, så langt har de presentert altså veldig mye løse elementer uten å forklare noe som helst. Og så klart, du løper rundt i spill og skyter ting fordi det er det man gjør i denne typen spill. Men det er også litt fascinerende å finne ut hva som skjer her, for det er jo veldig mye mysterier. Alt sammen er jo pakket i et stort mysterie her. Ja, for hva skjedde med rommet nå? Det ble renset. Ja.
What does that mean? Oi! Outfits. You have outfits. Dette er GTA. Okay. Civilian, okay. That's it. Ja, du er jo direktøren, du er jo ikke civil lenger. Ingen fast travel steder, forløpig. Jeg må sikkert klense andre steder. Oi, ja, der er det en shiny indikator. Ja. Is it safe to come out? Ja da. Haven der inne. I can't tell you how happy I am to talk to somebody sane. The feeling's mutual. Yeah, I'm Pope, Emily Pope, Dr. Darling's assistant. My turn. Should I lie? Jesse Faden. Oh. I'm just visiting. I should have lied. Shit. You're the new director. Hold on. We're coming out. Nå skal jeg skyte de alle sammen. Her er det som er... Vel, promoteringen din har blitt oppdaget raskt. Call me Jesse. Okay, Jesse. I'm Emily. Look, somehow, this hostile force, this hiss, that works? Somehow the hiss managed to infiltrate the building without any warning. And just like that, my name for it is official. The hiss. Like the sound of poison gas leaking in. We're in full lockdown. It seems to have spread everywhere and to everyone not protected by an HRA. And, extraordinarily, you. You are the director, and that makes you special by definition. Trench is no longer the director, obviously. I'm sorry, I'm talking too much. This whole situation is just a lot. Trench is dead. Shot. Ah. I found his body. And the gun. The white teller looked like a suicide. The service weapon. Also, and this can sound crazy, but he keeps appearing to me, saying things. It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point. Push the hiss out. The whole room shifted around. You did that? And you entered the building when it was already in the lockdown before you became the new director? How? I'm not ready to tell her about you yet. A janitor let me in. I love it. It's fucking unbelievable. It's... I can't even hello, also. I have a million questions. Yeah. Probably have a million more. Like, do you know my brother Dylan? Not yet. But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse a control point, then you can maybe cure those infected or possessed by the hiss. Because if det var nok veldig usubtilt å hinte til at han personen som flyr i himmelen der er noe du skal gjøre noe med. Emily Poe. Jeg følte jeg kanskje sa noe om at å klense det ikke nødvendigvis hjelper så veldig mye i det hele tatt. De driver fremdeles og flyter rundt i luften. Yes. I can try. I'm speaking for you, of course. We can try it together. Og da har vel den beste venninne i hodet sitt da. Okay. Det er viktig å ha. Push the hiss out. Dette her er de folkene forresten, Grim, som du skjøt for i sted. Godt gjort. Det så ut som resultat uansett hva det samme. Jeg skulle jo si det. Speak with Emily Poe. Vi snakket jo nettopp med han. Du og paven, altså, dere klarer ikke å holde dere under hverandre. It was worth a shot. Thank you, Director Jesse. Director Jesse. Hva er du regissør av? Er det en film? I'll risk it. Listen. The Bureau was involved in an incident
in my hometown, Ordinary, 17 years ago. The Bureau came in and covered the whole thing up. I've been looking for this place for a long time. That's enough. Maybe that's too much already. I can't tell her about Dylan and the rest yet. I've seen mentions of an altered world event case dealing with Ordinary. Well, so be a hat, how does Ordinary? Veldig mange interessante navnevalg her, altså. Pope, Darling, Ordinary. Yeah. I can try to dig out some old files for you. My boss, Casper Darling, would know. Jeg liker hvordan de sa, I think he knew this was coming. You're the director that makes you special by definition. The Hedron Resonance Amplifiers, I think they're what saved us. Føler du at de hadde lagt inn noen spesielle meninger der? Ja, altså det var fra min marxistiske historieklasser så hørtes det veldig sånn kritiserende ut. Så du føler at de er en klasse for seg selv? Jeg trodde du mente at altså, filmregissører er en klasse for seg selv, tenkte jeg, ja, de regisserer jo seg. Trench has years and years of experience. He might know how to destroy the hiss. Where is the hotline? It's kept in the communications department. Skal vi ringe til den gamle direktøren? It's part of the sector, so we can access it even with the lockdown in place. We'll get the door. Ja, da fikk jeg ikke med meg historiefortellingen her. Okay. Oops. That's my next stop. That's Tomasi's department. He's the head of communications. I don't think he had an HRA. He kind of made a point about not wearing one earlier. Keep an eye out. HRA, det var de der rare draktene hun går ut med, tenker jeg. Jeg tror det. Ellers har hun veldig, veldig unike fashion choice. Ingenting gale med det. Tror du ville blitt mer interessant om du hadde valg når du snakket grimt? Skulle du velge å lyge eller velge å si sannheten? Da ville det jo blitt et mer avansert spill å lage, da, men... Hvert et par punkter er det virkelig som om hun stiller seg et spørsmål som man naturlig vil kunne tatt og forholde seg til, tenker jeg. I didn't imagine this. Ja, og jeg føler at spillet gir oss en slags forventning om at... når hun stiller seg selv spørsmålet, skal jeg lyge eller skal jeg ikke, så har vi lyst til å ta det valget. Ja, for det er der jeg tenker den sammenligningen min med sånn som Beyond Two Souls og disse her andre spillene som er liksom hvor du faktisk skal ta de valgene med hva du skal gjøre og sånt, og hva du skal si. Jeg føler at det hadde passet rett inn i dette her, sånn sett. Det er jo ikke akkurat som å valge seg selv trenger å gjøre den store spillforandringen. Det trenger liksom bare være at du føler at du får gjort noe, du har en input, selv om utviklingen du har sett i det samme. Ja, for nå er det litt mer sånn at alt er bare laget på forhånd. Du har ikke noe innvirkning på hvordan spillet går egentlig. Ja, du har ikke en innvirkning hvordan fortellingen går, absolutt. Du får spille spillet, men det, du føler ikke at du gjør noe annet enn å spille spillet. Og det er jo så klart en missed opportunity så langt, fordi de hadde jo igjen de stedene som viser liksom, ok, skal jeg gjøre dette? Ikke selv om de hadde gitt deg et falskt valg, så hadde det likevel vært følelsen av et valg som i seg selv ofte er viktig. Synes jeg. Ja, for det er ikke alle spill hvor du trenger det, men akkurat så langt i hvert fall, så føler jeg at dette er et sånt spill som... Jeg hadde nesten forventet det. Det har vært naturlig. Det koordinerer også igjen de vise situasjonen, hvordan dialogen prøver å lede deg til at okay, her skal man ta et valg. Og så kom det ingenting. Og det er jo litt rart. Litt misvisende. Så hvem tror dere den mystiske, snurrete greien i hodet hun til? Er det vaktmesteren? Altså, han er jo finsk. Utvikleren er jo finsk. Han banner og steiker som en sjømann. Det må jo være... Han må jo være viktig til historien, tenker jeg. Ja, er nok viktig på en eller annen måte, men om han har noe med den entityen som hun snakker
til i hodet sitt, vet jeg ikke. Ja, nei, så langt har vi ikke fått noen inntrykk. Jeg tror kanskje det er den broren, må jeg si. Ja, det er det jeg også sitter og tenker, at jeg har garantert et eller annet med broren å gjøre i alle fall. Jeg har en person på Ordinary, vel? Mm-hmm. Han er enten i hodet hennes, eller så er han the bad guy. Yes. Det er liksom en av de to. Mm-hmm. Det må være. Ready to install. Control version 1.09. Du fikk vel kanskje med deg, Grim, for litt siden at hun Pope fortalte deg at ja, disse her som henger rundt, vi kan kanskje redde deg. Hva kan du si? Jo, men så klarte jo jeg det ikke. Nei, men kanskje det kan være verdt å la dem henge igjen, så de kan henge igjen. I stedet for å skyte dem fordi de er et faste mål. Oi, nå var det lite health. Nå må du run away. Run away! Og mindre turisme og mer gameplay. Oh. Du skulle hørt på oss. Shut to the heart! Det er åpenbart at her i spillgruppen er ikke alle like vel utstyrt når det kommer til spilleregenskaper. What a burn! Det kan godt være at det er noe sånn at de får noe evner. For det jeg har hørt om spillet selv er at det er en Metroidvania i 3D. Så du vil ende opp med å få en del egenskaper av den slags. Føler du allerede har noen egenskaper da? Når, hvis jeg har... Ikke det at jeg går rundt og puncher folk i ny sånn tid og uttid, men de gangene det har skjedd, så har ingen anticipated i ja, rar røyk eller hva det noen er for noe. Det er dette noe som sjeldent skjer når jeg dulter borti folk, altså. Det har vært interessant, da. På butikken og sånn, og handle mat og sånn. Hold en meter avstand, puff! Ja, ellers! We're becoming bold, I see. Jeg ser det, Grim. Du har begynt å føle at du har bedre kontroll på karakteren, på gameplayet. Jeg må treffe de først, og så kan jeg gå ned. Jeg synes fremdeles det er veldig, veldig over de grensestridene at du tar livet av folkens henger i luften på den måten. Tenk, ser du på disse? Oi! Jeez Louise! Okay, things can explode. Du må løpe og skjule deg en eller annen plass nå, eller løpe bort og... Run away! Ja, er det automatisk helseregel i dette spillet? Da må du plukke opp dine power-ups. Nei, da... Get good or die trying! There you go. Thank you, Edwin. Nå vet jeg ikke om det er vårt volym som er lavt, eller om spillet hele veien har vært uten musikk. Får du musikk gjennom Grim? Det er noe sånn svak bakgrunnsmusikk. Det er noe sånn visking. Altså, sånn som jeg hører nå, som virker veldig tomt uten musikk. Det er... da tror jeg du egentlig må justere lyden på din enda. For dette er... Det er ikke noe musikk, sånn sett. Det er bare sånn visking i bakgrunnen. Det er... Nice! Ja, dette er jentedoen. Det er bra. Du er veldig god på å finne toalettene. Riktig, jeg har et kaffe. That's toilet vision! Men jeg ser jo at det var jo et poeng der, for det var jo noe på toalettet, så... Jeg skal ikke kommentere igjen hvis vi finner et nytt toalett. Dead letters. Det er vel du fant. Ingenting galt her. Nothing suspicious. Nothing not weird here. Oi! Oh. Yeah, nothing weird at all. Heke. Completely normal. Totally. He doesn't have smoke or anything. Where is the crouch button? Why didn't you eat it?
Ja, faen, vet du ut om du kunne sette deg ned på knær eller ikke? Ja, jo, kan det. Ja, da er spillet akseptabelt. Ja, nå er jeg fornøyd. Kan det ikke være dårligere enn Farming Simulator? Nei. Altså, det har passert, det har nådd Farming Simulator benchmarken, og det er viktig. Det er veldig viktig. Men jeg har ikke hørt noe. Har ikke noe sånn der len deg inntil. Au. Føler du at spillet er utfordrende, eller er det kun fordi du ikke har gjort deg kjent med kontrollen enda? Det er nok jeg som er litt, litt noobish, sier for meg. Det er siste gang jeg har spilt noe som var, hadde sånn gunplay-fokus i 3D. Det var vel Uncharted 4 eller noe sånt. Det er jo en stund siden. Hvis ikke man kan si at GTA og Red Dead Redemption hadde liggende, men jeg føler det er litt lettere. Ja, så Red Dead Redemption, det har jo en sånn type lock-on-funksjon. Ja. Jeg vet ikke om dette spillet har noe tilsvarende. Nei, det har en tilgivelig, eller en forgiving, er det det heter på norsk? Ja. En sånn auto-aim-sak som kicker inn ganske ofte, og det er jo kos. Men jeg har ikke så mye liv. Særlig... Hva sa du? Nei, det har du ikke. Spiller du noe særlig console shooters? Nei, ikke egentlig. Nei, for jeg tenker at hadde man spilt mye console shooters, så ville jo så klart dette her vært mye mer naturlig å kunne sikte med disse her. Ja. Så jeg tror nok at Call of Duty kidsa nok ville hatt... Nå er ikke de fiendene her. Kanskje det er sånn automatisk... Ja, du kom til neste checkpoint, ja. Ja, for jeg skulle til... For jeg skulle til å... For det at... Og du må helt til begynnelsen... igjen. Men er det checkpoint saving, eller kan du også save? Du kan sikkert save. Nei, det kommer sånn der sirkel i hjørnet veldig ofte. Mm. Ja, det er ikon, typisk. Eller save ikon. Men ja, nå, du fikk jo det der checkpointet... Dead Letters. Ja, kanskje det er det. Sikkert kom til neste kapittel. Ja. Det er sikkert noe der. Du slapp jo å... komme i combat med noen andre enn nå. Så... Oi! Denne gangen grisebanket var det. Ja. Så er det bare pistolen og sånn bare flyt du bare gjør det. Nei, det er gøy med fysikkmotorer. Oh. Jeg savner en uppercut på det der, altså. Jeg falt deg ned. Hva syns dere om stiliseringen av spillet da? Jeg sa jo i sted at de prøvde å gå på en mer realistisk framtoning på ting, men nå er du åpenbart veldig sånn in the Twilight Zone. Hva syns dere om dette her? For tidlig å si egentlig. Det er jo interessant, men... Altså, det er jo veldig, veldig annerledes, tenker jeg, enn hvordan resten av spillverdenen er portrettert. Og det er jo sikkert gjort fordi de ønsker å vite at nå er du i et rart sted her. Her gjelder ikke de vanlige reglene, her er ikke den vanlige virkeligheten. Ja. Oi, nå kan du fast-travele. Ja, ok. Det jeg... Men det, nå er ikke det, hvis vi spør Grim, da. For jeg merker, med en gang du kommer inn i disse her røde områdene, hva kaller vi det for? Hiss? Var det det som var hiss? Det var noe sånt. Ja. En veldig hissig, hissig rom. Så føltes det som om det var veldig vanskelig å ha oversikt over hvor fienden var og sånt. For alt var rødt, også deres health bar rød og... Men gud forbi at du er fargeblind og skal spille dette her til bare. Det må være difficult AF. Synes du det er vanskelig å se når alt blir helt rødt? Ja, det synes jeg faktisk.
Det er ikke så... Som sikkert er meningen at det skal være litt mer utfordrende på den måten da, men ja. Det er jo litt sånn der sånn ghostly, creepy, med sånn der de svevende folkene overalt. Mm. Ja. Jeg er jo litt sånn glad i den brutalistiske stilen også, da. Det er jo litt moro. Med sånne store betonbygd. Tenk arkitekturen her. Ja. Oi! Brutal, sa du? Object of power. Such a place of last armor. We need to cleanse it. We need to cleanse it. Altså, vi er jo assistent til vaktmester. Clean up aisle 5. Og direktøren. Nei, vi er direktøren. Vi er direktøren. Vi er assistenten til the janitor. Ja, det var det. Altså, assistenten til vaktmesteren og direktøren. Hvor viktig jobb. Direktørrollen er ikke så viktig. Assistenten til vaktmesteren er det som er den viktige rollen her. Akkurat nå har du sett det rotet. Det er veldig viktig. Ja, det er sant. Okay, er det, skal vi skyte på dette greiene? Det, det er veldig hintig til at du skal crouche bak low objects og greier. Hva, refererer du til teksten på skjermen som sier crouch to take cover behind low objects? Nøyaktig det jeg gjør. Oh. Det hjelper jo ikke så mye. Smarting du? Glimt at det er innmærkt. Nå kommer jeg rundt der på en eller annen måte. Oh. Oi, ouch. Du får ta den hemmelige vaktmester-ruten, tenker jeg. Oh, jeg vil gjerne ha litt helse, det er det jeg vil ha. Mm, det er vel det jeg også har lyst til å ha. Nå må du crouche mer bak low objects, tenker jeg. Humbug. Wow. Ok. Cleanse it! Nice! Oh, det er en klassisk skatt. Floppy disk! Is that the unit for unit of power? Floppy disk? Det er alltid det. Oh. We want to believe, director. It's like the channel's been changed. The board's in charge here. Their pyramids and bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director. Du må ikke si fra din titel, den var jo kjempeviktig. Ja, altså hun er jo vaktmester. Hun har stemt, det er den viktigste titelen. Oh yeah! Hoi! Do it! Yes! Men nå begynte det å bli litt mer spicy, jeg tenker. Ja, ah, nå er det gøy! Hva skjer det dere frem til nå? Hva var det, så, hva var det spiltimen? Det er jo at du kan telekinese for å løfte ting. Og smash. Yes. Ja, altså før dette her så var det liksom bare litt en eller annen type console shooter. Det er jo ikke så veldig spennende, synes jeg. Det er ikke helt min greie. Men nå er det jo plutselig, du kan flytte rundt på ting med telekinese. Det er jo kjempegøy. Så Jesse smash. Smash er det viktigste. Men du har også en begrenset ressurs der, tilsvarende pistolene. Mm. Betyr det at du må switche mellom å bruke pistolene og telekinese? Eller går det på samme ressursen? Altså, kan du alternere? Jeg kan ikke plukke de opp. Nei, det er en egen ressurs, pistolen, altså. Ja. Jeg oppfordrer jo litt til at man alternerer hva man gjør, at man gjør litt gun guy shooting, eller gun girl shooting, hvem dere foretrekker. Oi, jeg er jo overkant. Og litt magiske telekinesis moves. Er det auto-aim når du prøver boksene? Ja, de får en sånn liten diamant rundt seg. Så den auto ikke går mot der. Ok. Du får veldig mye trophies. Ja. Veldig fort. Kjøst spill ser det ut som. Snart er 100% platinum. Ja, da må du begynne med speedrunningen, så klart. Just...
Det var Pope og de. Jeg skulle til å si, vet du at det er fint? Ja, det var veldig aggressivt. De var gjennomsyret av røde. Kanskje hun bare hadde skiftet. Skiftet klær? Ja, disse her er en eller annen type rustning på seg. Veldig greit. Kanskje jeg skal bruke disse her eksploderende... I sammenligning med pistolen var telekinesen mye gøyere, synes jeg, så langt. Ja. De er også kraftigere. Ah. Det synes jeg det er lettere også å bruke den til å treffe ting med. Stemmer det? I forhold til pistolen, sånn. Mm-hmm. Det er en del auto-aim involvert her. Mm-hmm. Det hjelper jo så klart, for det er jo ikke alle spillerne her i spillteamet som har de samme nivåene med spillegenskaper. Tror du skulle si telekineseevner eller noe? Det er det nok heller ikke. Jeg kan bare løfte en blyant en meter. Det er ikke sånn. Ah. Grim da. Det er minimumskrav for spillteamet, skjønner dere. Ja. Det er opptaksprøven. Ja, det er hvor mye telekinese du har, det er helt sant. Det var en del av ansettelseskravet vårt. Jeg har ikke forstått hva disse her kassene er for noe enda. Du er jo vaktmesteren, dette her er jo bosshaugen, er det ikke? Døppfellkassene. Nå må du huske på at du er bare assistenten til vaktmesteren. Det er sant. Ja. Nå er jeg straks med Communications Department. Har du fulgt med på kartet mens du har spilt, eller er dette helt tilfeldig at du er? Nei, det har fulgt med litt i den. Ja, ok. Kopimaskin? Er det kanskje det du åpner? Nei, hvem vet. Jeg får noe sånne materialer. Sånn som dette her, men det er ikke jeg orket å lese helt annet. Det er sikkert spennende fortelling i det som kunne forklart oss mye greier, men akkurat nå så har vi ikke fokusert på historien så mye som vi fokuserer på gameplay. Det er jo det vi mest har tid her nå i løpet av denne timen. Ja. Det er en eller annen evil overlord som prøver å mane opp til oppvilkeleriet et eller annet sted. Ja, det kan høres litt ut som man er fra 1980-1990-tallet. Ja, det høres ut som. Her er det noen som har sølt på gulvet igjen. Det er bra at vaktmesteren som har stått det. Maybe there's a key nearby. Ok. Subtil hint. Jeg tror du skal se etter en nøkkel. Eller du skal se til... Hvilken problemløsning er denne, Grim? Jeg er helt enig med deg. Dessverre må ikke spille enig. Jeg tror det kan kanskje være... La oss ikke bite oss merke i at vi tok nøkkel fra en død person. Nei, la oss bare ignorere den faktoren der. Det er jo gamers, vi er vant til å lote like det. Oi. Altså, jeg spiller Assassin's Creed, så... Jeg skjønner takk. Oi, jeg kan fly! Okay. Ok, dette er boss. Dette har vi, ja. Altså, livet hans står på bunnen av skjermen til meg. Ja, og han tålte mye. Ja. Han kan da telekinese. Oi, oi, oi. Han kan veldig mye. Jeg tror du crouch. Må crouch behind objects to avoid damage. Forteller du meg at alt er opp til Nova egentlig bare en tutorial på hvordan du skal slå han? Grim trenger ikke tutorial, han er natural born, da. Killer? Det håper jeg ikke. Oi, han har venner. Småfolk. Men han virker ganske flink til å unngå de der... Telekinesene dine, han der, Thomas, igjen. Irriterende flink. Ja,
Jeg tar den på dette her, det er jo bra. Ja, nå har du mulighet til å... to redeem yourself. Det ligger masse liv der borte, det er jo derfor disse her er der. For... No! Sa du at du så noen sånne health supplies, Jeanette? Ja, altså det tenker jeg, de her små snarene, de er der for at du kunne redeem life. Oh. Når du tar deg av de, når du sender de av gårde til den lille gården på landet, så slipper de fra seg litt helse. Den lille gården på landet. Ja, nei, de dør ikke, de reiser bare til den lille gården på landet. Ja, yeah, the minion farm. Ja, yeah, sammen med Lassie og... Ja. Til de evige kontorlandskaper. Ja. Åh. Hvordan har vært så slem at han har sendt det evige hjemmekontor. Til Lassie Trump. It's too real, man. Too real. Oi, ok. Hvordan kommer du dit? Ja, nå er du deltatt, Sed. Det ser ut som du blir sendt tilbake til forrige sånne cleanse point. Ja, for det er det som har skjedd de andre gangene også. Det har blitt sendt til samme sted. Nå er det kanskje også historien at altså, du dør i historien. Det loader deg ikke. Det sender deg bare tilbake. Ja, det kan jo hende. Makes sense. Det er bare at vi har ikke fått noen indikasjoner på at det faktisk er sånn i spillet enda. Men han husker jo ting du har gjort. Mm. Veldig sånn vampyr-preg av han. Ja, veldig... monstrous i hvert fall. Ja. Jeg lurer litt på om han der Tomasi egentlig er mer glad i å bli skutt av pistolen. Altså. Han er litt for kjapt på de der greiene dine. Oh my god, hvorfor mister jeg så mye livet? Oh. Fordi han skyter deg med missiles. Oi, der traf du han. Det er sikkert når han sender ut ting at vi kan skyte på han. Eller lader opp... Ja, det er nok når han er distrahert at du har den muligheten til å treffe han deg, Kring. Hvor er det? Oh. Nei, der lagde han seg et skjold, tror jeg. Oh. Det var ikke noe glad i det loading-systemet. Nei, det tar også lang tid da, siden at en PlayStation bruker mye ladetid, og det er uheldig. Ja, jeg har ikke men sånn. Det som vi åpenbart trenger til neste gang vi skal ha denne streamen, er en death counter. Definitivt. Vi vil også trenge det så klart til Farming Simulator. Yes! Ja, det er faktisk mulig å ikke dø vel, men der må det være sånn traktor-død-count. Ja, det var min tanke. Jeg synes at Grim forsøkte veldig, veldig godt å ta livet av traktoren sin, og ikke klarte det. Så jeg er imponert hvis det går an. Ja, det var jo den ene som havnet i bunnen av... ja, en opp på gjerdet og en på bunnen av en elv. Jeg tenker at det er to. Min, det er jo konsekvensen av en vanlig arbeidsdag for en bonde, tenker jeg. Min e-sport speedrunning stretch gikk ikke så helt som planlagt. Kanskje det står en sånn... Oi, det gikk i feil vei. Da må du være et helt annet sted enn i sted. Oi, da har vi en slamming. Oi. Jeez Louise. Ja, hvor er... Hæ? Jeg tror jeg var helt sikker på at jeg gikk samme sted som i sted. Oi, det er mange her. Ja.
Uff, du lager så mye rot på postkontoret deres, herregud. Hvem skal rydde opp her? Ikke rart, det blir litt aggro. Nei, jævlig. Hvis vaktmesteren sin assistent hadde løpt inn og begynner å rote så mye på kontoret mitt, herregud. Da hadde jeg sendt et sinnet brev til ledelsen. Ja, jeg så du var tom for batteri der. Ja, nå er... Og ledningen er plugget i. Ledningen er plugget i. Ja, hvis du besøker å låne litt, skyte litt kulehør mot godeste Tomasi i stedet for å kaste gøye ting. Er ikke Tomasi en bi? Er det Thomas Toget du tenker på da? En bil. Tomasi. En bil? En bil. Vino. Og en vin? Å ja. Nei, ikke som jeg vet om. Jo da, det er helt riktig det, Helena. Boksen prang, yes. Så er det kanskje en bedre idé å ta livet av de... sende de små vennene hans i gården med telekinesekreftene dine. Yes, helt enig. Telekinesekreften er bare veldig gøy. Det er kjempe! Jeg merker at PlayStation driver å ha litt problemer med å rende alt på den. Ja, det er nok ikke helt optimalisert dette. Jeg liker lydeffektene som kommer når du tar tak i ting på telekinesen. Oh my god. Nå må du kanalere den innere siden. Nei, men det... Nå er vi på... Nå er timen omme. Vi har avsluttet med den døden. Hvis du har lyst til å finne ut hvordan spillet fortsetter, og hvordan det er å spille som en spiller med mer kompetanse, så er det bare å låne det på biblioteket. Ja, er det noen som har noen... Hva er dine tanker om spillet, Lasse? Det er jo, jeg tenker som alltid når jeg ser på konsolspill at dette her hadde sikkert fungert mye bedre å spille på PC. Fordi altså, siktingen på motstandere, tredje person, er alltid veldig, veldig klunky, føler jeg. Spesielt hvis du må gjøre det med en konsolkontroll. I tillegg ser jeg ingen grunn til at dette spillet skal være tredje person. Jeg tror det kunne funge mye bedre første person. Det burde i hvert fall vært en mulighet å switche frem og tilbake. Jeg vet ikke om du forsøkte det, eller om du fikk noen indikasjoner på det. Nei, jeg har... Når jeg har sett på... På videoer av dette, så har jeg bare sett tre person, så jeg tror ikke at det er mulig med første person. Nei. Ellers, historien virker jo spennende, men jeg føler de forteller den på en... Så langt har de fortelt den på en dårlig måte, fordi de gir deg ikke noe som helst framgang. De gir liksom bare en heim i bruddstykker. Det er jo sikkert fordi det er sånn de har lyst til å fortelle historien, men jeg føler ikke at det tar å ta hånd... Det grabber meg ikke så veldig mye med en gang, selv om altså, det er mange interessante konsepter her som jeg har lyst til å finne ut av, men... Du har ikke dyttet nok insentiver på meg enda til å ønske å fortsette historien. Jeg er litt enig der. Altså, jeg er litt intrigued av historien, men mer sånn... Det kan hende at jeg googler det senere. Jeg er ikke veldig... Føler ikke en trang til å spille det selv. Det er jeg uenig, for altså, gameplayet med en gang du fikk telekinesen virket jo kjempekult. Mye bedre enn du løpte rundt og skjøt på ting. Så der liksom at du fikk den telekinesen, og da plutselig ting endret seg litt. Det var mer for meg et selling point. Nei, for meg er det fortsatt ikke nok til å overbevise meg. Hva med deg da? Hva med deg da, Jeanette? Ja, her kommer min mening. Jeg er ikke helt enig med Lasse, men det er kanskje fordi at jeg har spilt... Eller, hvem vet. Jeg liker å spille konsol. Jeg liker å løpe rundt og skyte folk med konsol. Spesifisert deg med konsol. Ja, jeg måtte droppe den og inn der. Så jeg synes at akkurat det synes jeg virker som at det ville fungert greit
for meg å spille det sånn. Når det gjelder historien, så er det interessant historie. Kanskje litt sånn syretrippy innimellom når du får de der flash-greiene, synes jeg. Og jeg synes også at det var litt dumt at ikke du får valg. At ikke du i det minste får et valg om å lyge eller ikke lyge når det kommer til samtale. Og så kanskje også... ja, bare fordi at jeg tror det ville være vanskelig for mange, eller ikke mange, noen, å se og få ordentlig oversikt når alt er fullstendig rødt. Så synes jeg også at det kanskje trekker litt ned, men jeg kunne fint ha spilt det bare for å komme til bunns i historien. Har du spilt det, sa du? Eller har du kun sett det? Jeg har kun sett litt grann. Men jeg har hatt lyst til å spille det bare for å teste det ut da. Men jeg synes, har det gitt mer smak? Ja, kanskje. Ja, nei, jeg synes det var... det virket altså, ut som kontrollene var responsiv, og jeg liker stil i spillet. Og jeg har jo spilt de aller fleste av Remedy sine store AAA-spill siden Max Payne, så... Det blir nok sikkert tid til å spille litt mer av dette her etter hvert. Hvis ingen har noen sluttkommentarer, eller flere sluttkommentarer, så tenker jeg at vi sier takk for i dag. Takk for i dag! Ja, det er bra! Ha det bra!